Ja, hei alle sammen. Jeg er da praktikeren i dagens trio, og jeg har laget en presentasjon. Jeg er glad for du sa, Øystein, innledningsvis at jeg kommer ikke med noe fasit. Jeg skal dele det vi har tenkt og gjort, og er i ferd med å gjøre. Så dette er jo også absolutt ikke noe som er ferdigstilt på F21. Men vi tok altså i bruk planleggingsverktøyet i vår. Og vi gjorde det først og fremst for å lage gode fagplaner og ta innover oss den fagfornyelsen som ligger i LK20. Vi gjorde det også fordi vi tenker at vi har noe å hente når det gjelder tverrfaglighet. Lærerne her på F21 er faglig veldig sterke, dedikerte, modige og robuste lærere som stoler på hverandre og er vant til å samarbeide. Men de har nok i veldig mange år nå jobbet ganske i fag og avdeling. Så for oss så var det en analyse vi gjorde da vi skulle bevege oss inn i LK20, at det å jobbe med tverrfaglighet og utfordre oss selv å finne veier der, det var viktig. Arbeidet med overordnet del hadde pågått over flere år, helt siden den kom, og man har jobbet bra med å lese, å tenke, å drøfte, fortolke, forsøke å se dette inn i vår kontekst. Og begreper som dybdelæring og tverrfaglighet og relevans, vitenskapelig tenkning og så videre har vært drøftet og diskutert i personalet. Og i vinter før nedstengingen så rakk vi å begynne å snakke om hva skal vi gjøre, hvordan skal vi gjøre dette nå til høsten. Men vi hadde ikke blitt helt enige, vi hadde ikke funnet en ens form. Da vi innførte LK06 så ledet jeg en barne- og ungdomsskole. Der brukte vi utrolig mye tid på å klippe og lime kompetansemål inn i Word og Excel. Vi brøt ned til læringsmål og mål for timen, og vi jobbet hardt liksom, med å finne formen på sånne enkle ting som hvor skal vi lagre, og hvordan skal vi dele, og hvordan skal vi ta vare på denne organisasjonens minne rundt hvordan vi skal jobbe. Og prøve å få til liksom, at vi hadde et felles ståsted. Og det ser jo jeg som skoleleder at det har ført til ganske mye dobbeltarbeid. Og så har det gjort oss sårbare for om enkeltlærere som satt på liksom, mye av dette arbeidet, slutta på skolen hos oss. Jeg vet også at mange steder så har jo, i hvert fall, vi har jo jobbet med å liksom, gi relevans og frigjøre oss noe fra læreboken der hvor det er riktig. Men jeg tror i hvert fall at jeg kan si for de skolene jeg har ledet de siste 10 årene, at læreboken har en jevnt over en større plass enn elevstemmen. Og for oss så fremstår LK20 i ganske stor grad som en praksisfornyelse. Og det ligger noen forventninger der om å utvikle praksis samtidig som det er en fagfornyelse. Og her på F21 så ønsket vi å bli mer læreplanstyrte. Og vi ønsket egentlig nå å ikke liksom, bryte ned læringsmål eller kompetansemål til læringsmål. Det skal vi ikke gjøre. Tvert imot så ønsker vi å se på kjerneelementene og liksom klare sånn jevnlig gjennom året og holde blikket der oppe på hva er det vi skal oppnå i dette faget? Hva er det vi skal få til? Hva er de ferdighetene elevene skal sitte igjen med? I større grad enn en enkeltkompetansemålene, eller den plassen enkeltkompetansemålene har hatt i tidligere planer. Så var det noen av oss da, som hadde oppdaget dette planleggingsverktøyet til UDIR, og mente at det kunne fungere for oss. Og da brukte vi litt sånn fellesmøtetid i Teams da, på å diskutere, og chatten gikk veldig ivrig frem og tilbake. Men vi redet grunnen for at vi brukte en hel planleggingsdag rett etter gjenåpningen, eller litt etter gjenåpningen, hvor vi hadde forberedt oss godt, og så laget vi periodeplaner for hele året. Vi har ikke gitt innhold enda, men Rissa er der, for både 8. og 9. og VG1. Og vi gjorde det direkte i UDIR sitt verktøy. Og da så vi at ved å gjøre det på den måten, så fikk alle lærerne støtte til å holde blikket på kjerneelementene, tverrfagligheten og de grunnleggende ferdighetene i det samme verktøyet. Og som Øystein sa, så kommer det til å bli mer helt konkret rundt det arbeidet 24. august.
Det som litt viktig, det at jeg tenker at vi må passe på at overordnet del tett nok inne i det vi holder på med. Og tidligere så hadde alle de ansatte her på FKN blyantlest, kaller vi det dem, blyant eller penn i hånden, og virkelig lest tekstene og sittet og diskutert hva betyr for eksempel demokrati og medborgerskap for oss. Og vi har ikke landet nå heller på at vi skal finne ens måte å jobbe tverrfaglig på FKN. Vi kommer til å både jobbe med helt, altså rent i fag, løse fagkoblinger, fag eller flerfaglighet og helt integrert tverrfaglighet, hvor det egentlig blir utydelig for elevene, kanskje, i hvert fall underveis i arbeidet, hvilke fag de egentlig jobber med, men hvor tema og tverrfagligheten bærer det de skal lære. Vi vet at det å endre praksis tar tid, lang tid, så vi planlegger å bruke et par år, og det snakker vi helt sånn åpent om, at dette er vi ikke gode på enda, det kan vi jo ikke være, for det er jo nå vi begynner. Så vi må bruke tid på å finne vår form på å gjøre dette arbeidet. Og flere ganger de neste årene så kommer vi til å gå tilbake til overordnet del og lese, og dissekere den og tenke, er vi de valgene vi har gjort, er de riktige? Vi går til å sjekke ut med elevene hva de opplever, og se om de opplever at vi har skapt en skolehverdag som de opplever som relevant, og hvor de sitter igjen med virkelig dyp og god læring. Da dagen opprant, jeg glemte å klikke litt, da dagen opprant, så satte vi lærerne i grupper. Og disse gruppene, de tok utgangspunkt i fagene deres. Så da gjorde vi øvelsen på nytt. Vi gikk til fagplanen for et gitt fag, og så ba vi alle lærerne som var der om å lese om demokrati og medborgerskap i faget, hvis det var beskrevet i faget. Hvis ikke, så ville vi at de skulle kikke på nytt i overordnet del, og tenke om det var sånn at det var noe de kunne gjøre i sitt fag, men da helt innenfor faget sitt, for å støtte det arbeidet. Og da drøftet de på nytt verbene i kompetansemålene, kjerneelementene i fagene, og så dannet de seg ideer om hva de ville få til i denne perioden. Så hadde vi en plenumsøkt, og da hadde ledelsen laget et lite forslag, og det endte ikke på ledelsens forslag, men jeg tror det ga dem en sånn en støtte eller en ramme for å diskutere innen. Og så ble lærerne enige om at vår måte å gjøre det på er å tenke en slags tredeling av året, hvor de tre tverrfaglige temaene eier i gåsøgne hver sin del av året, og så at man blir enige om hvilke fag som skulle ha noen fokusuker hvert år, hvor man, så langt som lærerne er komfortable med, løser opp timeplanen og går inn i en enda tydeligere integrert tverrfaglighet enn det som blir det jevne arbeidet. Det trengs tilrettelegging både i timeplan og i romplan når lærerne skal lykkes med det, og det trengs at vi avsetter mye tid. Så når lærerne hadde tatt disse avgjørelsene, så gikk vi inn og så på planen vår for fellestid, avdelingstid og så videre, og har lagt noen føringer sånn at vi sikrer det rommet de trenger for å planlegge sammen og få til dette. Det tar lengre tid enn å planlegge hver for seg. Og det fine da med UDI sitt verktøy, det er at vi samler også de planene i det planleggingsverktøyet, fordi vi kan hente inn kompetansemål fra flere fag i en plan. Kalendervisningen, der fikk vi ikke helt til å få den oversikten med 38 uker som vi ønsket oss, så der brukte vi rett og slett Excel. Og så satte vi opp alle 38 ukene i skoleåret, og så tenkte vi hvordan denne inndelingen da skal være. Og dette her er bare ment som et eksempel, hvordan vi tenker at fagene, hvordan det skal synliggjøres når fagene, og hvilke fag som skal samarbeide. Det viktige for meg er at lærerne eier det her, at lærerne styrer denne prosessen, og jeg har en veldig klar filosofi på at jeg leder prosessen, men det er lærerne som gir det innhold, og som tar beslutningene om hva som skal vektlegges. Det er bare hvis lærerne ikke klarer å bli enige og oppnå konsensus, at jeg som leder går inn og tar en avgjørelse. Men da har vi gått mange runder, og også denne gangen så ble lærerne enige uten at jeg behøvde å bestemme.
Vi hadde opprettet eksempelplaner, som jeg sa, før dagen opprant, og vi hadde navngitt dem et ganske fast system. Så hvis dere synes at det ser rart ut i sliden som dere ser nå, så handler det rett og slett om at vi tenkte at vi må finne et system for å finne igjen planene. Så derfor er GS, det er grunnskolen, 8. trinn, det er gir seg selv, og så FL for folkehelse og livsmestring, og så videre. Og da ser dere at vi tenkte at vi må først plassere de tverrfaglige periodene, og så har fagene lagt seg rundt. Så det neste punktet, punkt 2, da, der ser dere at der står det som et eksempel av GS8 Nord 1, det er den første periodeplanen. For vi tenkte at nå skal vi klare å gjøre dette i planleggingsverktøyet, og ikke ha et sånn sidedokument, en halvårsplan eller en årsplan, som kommer til å sovne i en skuff. Vi skal ha et aktivt forhold til planleggingsverktøyet gjennom hele året, og bruke det, og dele og mene og skrive og holde på. Så det siste som står som et sånt PS her, det er jo et veldig viktig punkt, at lærerne deler med relevante personer, og det kan være flere enn de som er akkurat inne i det faget akkurat nå. Og så selvfølgelig å sikre og lagre i OneNote, som de bruker for å samarbeide, fordi at vi trenger å ha ting tilgjengelig hvis nettet ikke er helt med oss. Det hender jo at det ikke er det. I den perioden vi har vært gjennom nå med nedstenging og helt annerledes undervisning, så tror jeg at veldig mange av oss har lært noe om at skolen kan endre seg. Skolen kan endre seg veldig, veldig fort. At vi har både styrke og vilje til å gjøre den endringen som kanskje er forventet av oss nå i LK20. Det er jeg helt sikker på. Og det er et veldig stort momentum som ligger i den på en måte destabiliseringen som har skjedd ved at vi liksom plutselig har måttet tenke læring og læringsarbeid og organisering av undervisning på en helt annen måte. Så jeg er litt opptatt av at vi skal bruke det og kjenne på at vi har mot og styrke til å gå inn i LK20 og gjøre den praksisfornyelsen som i hvert fall jeg tenker at elevene vil ha veldig glede av. Og da tenker jeg, og vi har snakket mye om her, at noe av det vi så at de elevene som mestres og som lykkes, de var selvregulerte, de hadde evne til kritisk tenkning, de var kognitivt fleksible, og de var utholdende. Og det må vi ha med oss når vi møter dem. For elevene våre, de er like ulike som disse gutta her. Vi skal planlegge i et verktøy som er bokser og avhuking og avkryssing og på en måte innenfor ganske sånne stramme og firkantede rammer. Og så må vi minne oss selv om at det fratar oss ikke kreativiteten, det fratar oss ikke handlingsrommet. Men når man skal møte så ulike ungdommer som disse to gutta, og de som kommer hit til meg på mandag, så er det viktig at vi som jobber i skolen har helt klart for oss hvor vi skal hen. Hva er målet med det vi driver med, og at vi klarer å spinne rundt det og skape en ny skolehverdag for ungdommene våre, som både er spennende og relevant. Det var det jeg hadde tenkt å si. Tusen takk, Marianne. Og underveis så har det jo vært noen som har stilt noen spørsmål, og jeg tror vi har tid til et par av de, sånn på tampen. Det er nok kanskje ikke helt overraskende, sant, at måten dere har lagt dette opp på, og som er deres måte å tenke at dette verktøyet kan brukes, vekker litt oppmerksomhet knyttet til de tverrfaglige temaene. Og et spørsmål her som har kommet opp underveis mens du har snakket, det er rett og slett om dere planlegger fagene inn i de tverrfaglige temaene, eller blir de tverrfaglige temaene en naturlig del av hvert enkelt fag? Hvis du tenker at det går an å lage en distinksjon mellom det. Ja, da tar jeg en Ole Brom, og så sier jeg ja takk begge deler. Ja, den var jo ganske grei. Fordi vi lager denne rammen som gjør at, som jeg sa, det å lykkes med, det er jo trangt her på F21 som i veldig mange andre skoler, hvis vi skal få til å løse opp, hvis vi skal få til å bruke handlingsrommet som vi egentlig har i skolen, så må vi være tydelige på når det skal skje, og gi lærerne støtte til at nå kan dere bruke flere rom og bevege dere og gjøre dette på en helt annen måte. Men vi kommer også til å ha veldig mye undervisning som ruller og går, som den alltid har gjort. Ja. Og spørsmålet da om vurdering. Har dere hatt diskusjoner om vurdering med tanke på hvordan dere nå har lagd strukturen? Ja,
Nå skal jeg si noe som jeg ikke egentlig har tatt med i det hele tatt, så nå får du nye spørsmål. Men Fyrstikkalleen har jobbet godt med underveisvurdering i mange år. Og er en skole som har snakket og tenkt og forsøkt ut å gi underveisvurdering uten karakter. Denne gangen har vi bestemt oss for at nå skal vi gjøre det. Og vi skal jobbe godt med de avsnittene som står under hvert fag, og vi kommer til å bruke mye tid på å tenke underveisvurdering. Så vi gir ikke, nå skal vi ikke gi karakter, hverken på 8. 9. eller VG1 før til jul. Ikke si det, jeg må si det til foreldrene i neste uke. Men da får vi se når de eventuelt får denne lenken til dette opptaket. Tusen takk for det, Øystein. Og tusen takk for fine og veldig interessante innlegg både fra UDIR og fra Marianne Stenberg. Nå skal jeg liksom forsøke å heve dette opp til et litt sånn fugleperspektiv, og det handler også om at jeg ikke har tilgang til dette planleggingsverktøyet selv. Men jeg har fått en innføring via FaceTime og litt så forskjellig, så jeg har vært inne og sett, og UDIR har jo laget egentlig veldig fine introduksjonsvideoer. Så jeg tror jeg har fått en forståelse for hva verktøyet handler om, og til dels hvordan det virker. Jeg tenkte jeg skulle bare si kort om noen temaer når jeg nå angriper dette feltet her. Og det ene er rett og slett, hva vet vi, hva sier forskningen om betydningen av læreres læreplanforståelse? For da vet vi en del. Og så tenkte jeg å rette oppmerksomheten mot dette som handler om standarder, fordi at både læreplanen og ulike læreplanverktøy som tas i bruk rundt på skolene, de kan også forstås som eksempel på standarder. Jeg vil si noe om det, og så tenkte jeg til slutt å si noe om at profesjonelt arbeid generelt i dag, men læreres arbeid spesielt, bør og kan være veldig nyttig å forstå som kunnskapsarbeid. Og kunnskapsarbeid foregår nettopp mellom det som er utforskende og det som er stabiliserende. Det skal jeg si noe om helt til slutt. Eller mellom, som Øystein sa, det som destabiliserer litt og det som stabiliserer. Hvorfor er læreres læreplanforståelse viktig? Jeg tror at innføring av ny læreplan og nytt læreplanverk har gitt alle skoler og skoleledere, og ikke minst lærere, en fornyet oppmerksomhet på hva en læreplan faktisk er. Hva den bidrar med, hvordan den skal brukes, hvordan den skal forstås. Og dette er faktisk veldig krevende. Det er ikke trivielt, og det er ikke noe man på en måte gjør sånn med venstrehåndsarbeid. Samtidig har vi i FIKS møtt veldig mange som sier at dette også er veldig stimulerende. Og at det gir en type ny energi inn i arbeidet å jobbe med disse spørsmålene. Det finnes en del forskning både rundt det som handler om profesjonsutvikling hos lærere, men også læreplanforskning, som viser at læreres forståelse av læreplanen og alle dens delkomponenter har stor betydning for kvaliteten på det arbeidet som lærere gjør. Det har betydning for hva slags undervisning man får til, det har betydning for elevenes læring. Så det er liksom en side av det som knytter seg til det vi kan kalle for frontlinjen, nemlig møtet med elevene og undervisningen. Men det er viktig av en annen grunn også, for læreplanforståelse handler også om i hvilken grad lærere er i stand til selv å ta regi over læreplanen. Det vil si at de i hvilken grad de enten bare forblir det vi kan kalle for litt sånn passive mottakere av noe som er gitt av andre, av myndighetene eller sånn, eller hvorvidt de på en måte er i stand til å omforme dette her og gjøre det lokalt virksomt. Og i Norge, som alle vet, så har vi jo en læreplan som ikke er en ferdig oppskrift, ikke sant? Den må videreutvikles lokalt. Og det krever et ganske omfattende arbeid, og det krever ikke minst en god læreplanforståelse for de som skal bruke den.
Skal jeg skifte her? Altså, det finnes mange visuelle fremstillinger av kompleksiteten i en læreplan. Og den som jeg viser deg her, som heter The Curricular Wider Spider Web, er fra en læreplanforsker som heter Jan van den Akker. Den viser hvordan ulike læreplankomponenter henger sammen i en helhet. Fordi at en læreplan inneholder alle kjerneområdene av det en profesjonell lærer jobber med. Nemlig innhold, vurderingsspørsmål, det som her er location, men som er på en måte den arenaen læringen skal foregå i. Hvilke materialer, hvilke ressurser, hvilke undervisningsmetoder. Det handler om tidsbruk, det handler om organisering på tvers av fag, og ikke minst så handler det jo om de overordnede målene med hele læreplanen. Sånn at læreres læreplanforståelse handler jo om å kjenne til disse delkomponentene, forstå dem, bore i dem, ta dem opp til undersøkelse, gi dem innhold og mening. Og det er ikke gitt, og det er ikke ferdig, og det er en del av det arbeidet som læreplanforståelse er med på. Og så handler det også om å se hvordan disse tingene er i sammenheng, ikke sant? At hvis du har et vurderingsperspektiv, så vil det kanskje ha betydning for måten man jobber med noe annet. Og hvis man endrer et element i dette nettet, så vil andre ting begynne å vakle. Så er spørsmålet da, hvordan skal man gripe alle disse ulike komponentene for å få dem til å virke sammen på måter som styrker elevenes læring og utvikling. Og der er jo man ikke enig nødvendigvis. Noen vil kanskje si at vi må starte i de tverrfaglige temaene. Andre vil si nei, også jobbe med kompetansemålene. Andre igjen vil kanskje si at nei, nå er det på tide at vi tar utgangspunkt i kjerneelementene i fagene. Kanskje andre vil begynne i en tidslinje i timeplanen. Og jeg tror at disse spørsmålene, de lever både på skolene og blant lærere, og jeg har sett dem i min forskning også. Og jeg tror at UDIRs planleggingsverktøy imøtekommer disse spørsmålene. Det lille jeg har fått innblikk i så langt, det viser jo at dette planleggingsverktøyet gir rom for flere innganger til læreplanen, og litt ulik vektlegging av de ulike komponentene. Så tenkte jeg kort å si noe om at læreplanen, og i dette tilfellet også planleggingsverktøyet, er eksempler på standarder og standardisering. Vi kan tenke om standarder som noe som koordinerer mennesker og handlinger og kunnskap. Og forskning på standarder og standardisering har de senere årene blitt et ganske stort felt innenfor sosiologien spesielt, og innenfor arbeidslivsforskning. Man stiller spørsmål som hvordan virker standarder på praksis. Og den forskningen har gjort også at man har begynt å se på gitt standarder og ulike begreper. Vi snakker om kunnskapsmessige standarder, som handler om at for eksempel en profesjon har blitt enig om at dette er den kunnskapen vi har på dette feltet så langt. Nå blir vi enige om at den skal ha en type gyldighet som vi alle prøver å knytte oss til. Men man har også andre typer standarder, som for eksempel prosedyrestandarder, hvor man blir enige om kanskje dette er en måte å gå frem på når vi kommer i møte med den pasienten, eller den klienten, eller den eleven. Og så har vi selvfølgelig en hel her med etiske standarder, for å nevne noen. I utdanningsforskningen så har diskusjonen om standarder veldig ofte sentrert seg rundt spørsmål om hvorvidt standardisering er bra eller dårlig. Og motstandere av standardisering har veldig ofte vært opptatt av å si at standarder og standardisering reduserer lærere til å følge oppskrifter som er bestemt av andre, at man mister liksom den lokale tilpasningen,
Andre har snakket om at standardisering kan være en trussel mot autonomi og kjønnsutøvelse, at det blir for mye ensretting. Og så har man tilhengere av standarder som sier at standarder er helt avgjørende for den tilliten profesjonsutøvere skal ha i samfunnet og sånn og sånn. Dette er en stor diskusjon, og i dette spenningsfeltet, og det er masse paradokser her som enhver skole og lærer og skoleleder kjenner til. Det jeg tror er at i stedet for å diskutere om standardisering er bra eller dårlig, så finnes det andre måter å møte standarder på. Og det er å møte dem mer åpent og spørre heller hvordan virker den på praksis. Hvilken effekt har den? Virker standarden etter hensikten? Eller følger det med endringer som overhovedet ikke var tiltenkt? Hvor fleksible er disse standardene? Er de veldig åpnende, eller er de veldig lukkende? Gir de rom for lokale tilpasninger? Er de utviklet lokalt, eller nasjonalt, eller globalt? Ja, er de forskriftsfestet, eller frivillig? Den type spørsmål. Så, selv om, og det som er interessant med standarder er også at når de er blitt etablert etter en stund, så har de en tendens til å tre litt i bakgrunnen. Så tenker man ofte om dem som litt sånn objektive og nøytrale. Så min lille oppfordring er at man av og til gjør dem i seg selv, altså standarden i seg selv, til gjenstand for analyse. Og da er jeg inne på mitt siste poeng, som handler om læreres kunnskapsarbeid. Fordi at når man gjør også standarden til gjenstand for analyse, så opptrer man på et vis som en kunnskapsarbeider. Og da begynner man også å bevege seg mellom det som er utforskende. Man stiller spørsmål ved egen praksis, ved etablerte standarder, ved nye standarder. Og av og til så må man faktisk ha standarder. Man må bare si at dette har vi blitt enige om nå. Nå må vi stabilisere for å få gjort det vi skal. Men jeg tror at dette kan være gode begreper å jobbe både med læreplanen og egentlig gode begreper å tenke om sin egen profesjon som kunnskapsarbeid. For det er i dette rommet som oppstår mellom det utforskende og det stabiliserende, eller mellom det som kan oppleves som litt destabiliserende, som for eksempel når skolen måtte kaste rundt seg og finne på helt nye ting med koronautbruddet, men også når man får en ny læreplan. Det er en type destabilisering som krever at man også må stabilisere noe for å få jobben gjort. Jeg har laget en liten slide til slutt som gir noen kildehenvisninger hvis noen ønsker å se mer på disse perspektivene, lese mer. Den ser slik ut. Så er jeg selvfølgelig veldig interessert i å ta imot spørsmål hvis det skulle være noen. Tusen takk.